kammerset. Du må på behandling! Velkommen inn på kammerset, kjære venner og uvenner og bestemødre og ikke bestemødre og bestefedre og onkler, tanter og hele slekta. Velkommen inn her til oss på Volda Studentradio. Mitt navn er Tor Martin Borchgrevink, og med meg i dag så har jeg som vanlig... Hva heter du? Jeg heter... Faen, jeg kom ikke på noe gøy, men ja, Bendik heter jeg da. Bendik Kvernhagen. Hyggelig at du er her i dag, sammen med meg. Og vi er selvfølgelig kjempespente, for i dag er dagen. Det er valgtidsdag pluss 6 dager etter valgtidsdagen. Er det ikke det? Jo, det er det. Ja. Altså, er du heldig, så blir vel allerede valgtidsdagen pluss litt 6. Ja. Det er litt liksom når jeg har sett på Band of Brothers. Ikke nå nylig, men for en, jeg har sett det Tor Martin, er det en film? Det er en krigsserie. Og ja. Der er det jo, det handler om D-Day og sånn. Og da er det jo at de går i land på Normandie og verksetter D-Day. Og så er alle dager dette D-Day plus one, plus two. Ja, ok. Ikke sant? Ja, det er jo så det jeg prøvde å referere til, Lovis, med valgtidsdag pluss 6. Jeg kom på det når jeg sa hvor mange dager etter det var. Og det var 6, og det var litt uheldig. Det var ikke det jeg mener, det var ikke sånn. Skjønner hvordan det kom fram, uansett. Ingen sier nei til litt 6. Ingen sier nei til litt 6. Vi har masse spennende planlagt for deg som lytter i dagens sending. Vi skal blant annet ha Tor Martins ølaffære. Det er vi er tilbake med mer øl. Det har blitt en spalte og en, ja, ja, en pilar. Og så skal vi blant annet ha Du skal gjøre mye før ørene faller av. Og så skal vi ha Hva skal vi gjøre, selvfølgelig. Selvfølgelig. Så hvis du har spørsmål til spalten, hva skal vi gjøre, så er det bare å sende inn på kammerset bis med set at gmail.com. Ja, det mener vi også. Eller bare på Instagram. Sjekk Instagram, kom til vår kammerset. Story heter det vel på Instagram. Ja, på storyen på Instagram. Ja. Men du, Bendik, si meg, hva har du gjort den siste uka som har vært kjempespennende eller kjempeskjellig? Jeg hadde litt panikk, fordi jeg trodde at den skulle bli skikkelig kjedelig den uka som kom etter onsdagen. Ja, bare sånn, hva skal jeg si i neste uke, forrige uke, tenker jeg. Hva skal jeg si neste uke i forrige uke? Var det det første du tenkte på når vi ikke har lufta forrige uke? Nei, det er det jeg tenkte på hver eneste dag. Okay. Men også var jo gudene så snille med meg at de gjorde meg syk. Ja, ja, det er koselig. Det er kjempekoselig. Jeg frykter da at jeg skal bli syk rett etter deg, for vi bor såpass tett oppe hverandre. Ikke så tett. Ganske fett. Ja, men jeg vet ikke om du har vært litt syk før, eller før nå, eller? Nei, jeg har alltid bare tett i nesa. Det er det som feiler meg da. Nei, fordi vi var jo ute på date på fredag. Så på film, tror du, Martin? Ja, stemmer det. Ja, det gjorde vi så på film. Ja, det stemmer. Og på skien, rett og slett. Ja, og så da, når vi var ferdige med å se på den filmen, så gikk vi på butikken, og der kjente jeg at nå begynner det å bli litt småugent. Ja, stemmer det. Du satt den i knestående og skreik skikkelig og banka hjørnet. Ja, det rant blod ut av analen min. Men også kjøpte jeg da en kura med, da. Fordi jeg trodde det var noe halsgreier. Gjorde du det på butikken på fredag? Ja. For jeg merket ikke det. Nei, men det er fordi kuramed er jo rett vekk. Ja, stemmer. Bare, samme kondomen, da. Ja, smooth operator, som det heter. Men, og så gikk det egentlig ganske lang tid. Ikke sånn før på mandag. Så begynte jeg, mandag kveld, så begynte jeg å kjenne at jeg er faktisk dårlig. Og i går så var jeg rett og slett helt på trynet. Jeg tror aldri jeg følte meg sånn. Flaks at gudene ga deg noe skikkelig å snakke om, da. Det ble det å bli syk. Ja, altså, det er bedre enn ikke noe. Men du skal vite at jeg ber for deg, og vi ber for deg. Det er bra. Alle ber for deg. Fordi det er viktig når det skjer katastrofer og sånn i verden, så er det viktig at man ber og ikke gir penger eller hjelp. Ja, det er viktig, for Gud... Det er viktigere å gi tanker enn penger. Det er viktig å huske på at Gud stelte i stand dette her, da er det han som skal fikse det, og derfor må vi be han om det. Det er akkurat hele ideologien til Westboro Baptist Church, det du sa der. Yes. Så du er et nytt medlem, altså. Ja. Det er det som skjedde med meg for den siste uka, da. Rett etter jeg var på Kjartan Lauritzen-konsert, som jeg sa jeg skulle på forrige sending. Ja. Så ble jeg medlem der. Nei, men Kjartan Lauritzen-konserten var kjempebra. Jeg har bestemt meg nå for at jeg aldri skal dra ut og... Ikke aldri, da. Men jeg ikke på en stund skal stikke og drikke meg pære på midt i uka. For jeg skulle ikke noe dagen etter, men det var veldig drit å bare våkne på og føle at det var liksom søndag. På torsdagen. Ja, for det var på onsdag der. Ja, det var på onsdag. Sant, ja. Og så har jeg begynt på noe jeg egentlig ikke burde begynt på. Jeg har jo sett How Much a Mother, denne TV-serien, som nå gikk på
TV før, nå ligger på Netflix en stund, siden 2013-14. Jeg har sett den et par ganger, rundet den, og så begynte jeg bare å se på en episode for første sesong, helt på starten, andre episode, tror jeg så, på fredag eller lørdag, bare for å ha noe å gjøre mens jeg spiste pizza, spilte fotball manager. Mm. Og nå er jeg i sesong 3, episode 18. Så nå har jeg satt meg litt i den knipa at nå må jeg se ferdig det, og det betyr at jeg ikke får gjort noen ting annet. Det er det, som, det er det som er dumt med å liksom ha sett en sånn lang serie fra før. Fordi hvis du ikke hadde gjort det, så hadde du tenkt, ok, nå har ikke den serien sånn super rød tråd til heller, men den har jo en rød tråd. Det er det som er bra med How I Met Your Mother, liksom, episodene er sånn, du trenger ikke å si alle etter hverandre. Nei. Men det har jo noen rød tråd litt her og der. Mm. Jeg merker det at mot slutten av sesongen så kommer den røde tråden veldig tydelig. At det er et eller annet. I sesong 1 så er det jo at Ted finner seg en ny kjæreste, og så er det da problematikken mellom trekantdrama Robin en kvinne, Ted og denne Victoria, og så i andre sesong så er det at Marshall og Lily gifter seg, også, et cetera, et cetera. Men ja, det har gjort, og så hva annet har gjort, skal vi se. Det er ikke så veldig mye mer viktig. Jo, jeg, Carpe Diem, har jo begynt å tease noe greier. Oi, det har ikke jeg fått meg på Instagram. Nei, de har det, og det irriterer dritten etter meg. Fordi for noen måneder siden, eller før jul, et par måneder før jul, så ble det offentliggjort at Carpe Diem skulle ut på ny Norgesturné. Og da gikk jo alle bananas av huset og kjøpte billetter til det. Kjempehyggelig idé. Og så tenkte jeg, men hvordan i helvete kan de legge ut på ny turné uten noen ny musikk? De kan ikke dra rundt med det samme albumet som kom ut, som de akkurat hadde Norgesturné på. Nei, jeg vet at du sa imot det når jeg sa det første der. Ja, men jeg tenkte på det litt etterkant også, og de er ikke gamle nok. De kunne gjort det hvis de hadde vært sånn, altså, fuckings, nesten alle andre artister. Steve Wonder kunne gjort det. Ja, Steve Wonder, altså liksom AC/DC gjør det hele tiden. Ja. Og så det er liksom, men nå har det begynt å tease, nå kommer det, altså hvis det ikke kommer et nytt album nå, så skal jeg kjære meg handle det, eller kjære meg handle. Ikke gjør det da, da kan så, ikke... Nei, men nå har jeg sagt det som man skal gjøre. Hvis det ikke kommer et album innen den Norgesturné. Ja, når er det de begynner? Litt usikker, men de kommer til Ålesund i april eller noe, tror jeg. I april, jeg tror det er april. Og da sliter, da tror jeg det albumet henger litt Når du minner de, altså slipper det i morgen da, nei, i overmorgen, på fredag for eksempel. Ja, altså Carpe Diem er store i Norge, men er de så store at de kan shadowdroppe et album på en måte? Eminem kunne da. Ja, men det er Eminem. Ja, ok. Men du sa jo nettopp at vi har vært på kino. Skal vi ta det kjapt? Ja. Vi var og så på Amundsen, den norske kinofilmen. Nye storsatsningen, er det kanskje? Ja. Hva synes du om filmen? Ja, det var det. Det handler om denne polefareren, ja, Roald Amundsen. Roald Dahl. Ja. Nei, Amundsen. Haha. Men det er fordi jeg sa det til deg etter vi filmen er 2 timer lang. Ja. Og når vi hadde søttet der i en time, så nådde han Sørpolen, klimakset. Sydpolen, ikke sant? For når jeg gikk til den kinoen, så tenkte jeg, ok, denne filmen om hvordan han nådde Sydpolen. Ja. Og så en time ut i filmen, så var det, ja, da er vi på Sydpolen, hva nå? Akkurat halvveis i filmen, ja, filmen så var han på Sydpolen, og det er den eneste tingen jeg egentlig husker 100% av filmen, er den første timen. Ja. Fordi det er en... Liksom, det var det jeg satt og ventet på en måte. Ja, det er en gripende historie, ikke sant? Ja. Det er gripende historie faktisk da. Ja. Mm. Jeg har noen baobens. Baobens. Ja. Men også blir bare filmen... Fordi da på starten så tenker man, åh, dette er, sånn som du sier, filmen om hvordan han kom til Sydpolen, det er et ganske tydelig mål. Ja. Og så resten av filmen er bare sånn der, masse småmål. Jeg ligger med masse damer og sa noe dumt, så jeg, nå sier jeg til utspørre, jeg sa noe dumt til en fyr, så nå må jeg holde det løftet, så må jeg ut i isen i 5 år. Og så hater jeg broren min, og så ble ikke helt oppklart hvorfor jeg fortsatt hater broren min, og så... Altså jeg er storkjeftet, så drar jeg ut, og så plutselig bare, ups. Ja, og så prøver jeg å legge ut på alle disse tingene, så skjer det ingenting. Altså, så ser jeg kjempegammel ut, men jeg er egentlig bare 65. Så. Ja. Og så er det et liten sånn topp igjen, når de flyr fra det der tingen. Ja, Polen, et eller annet, Nordpolen, et eller annet. Men det er ikke godt nok forklart hvorfor det er der. Nei, det er ikke det. Så hva synes du om filmen? Ternekast? Ja, ternekast 3. Dra og send hvis du vil... Nei. Dra og send hvis du ikke vet noe om Roald Amundsen fra før. Ja. Hvis du vet litt hva han gjorde etter Sydpolen, så ikke dra og send. Du kan godt gå etter første timen, sånn helt ærlig. Ja, det kan du gjøre. Men du, vi setter i gang med første låt. Ja. Hva tror du det er? Hva tror jeg det er? Nei, Steve Wonder, det var du hintet til det stav. Nei, det er faktisk Lord Luxury med låta Body. Er dette en låt ungdommen kaller for en banger? Eller? Oi, det er en banger.
Det er ikke den vi skal høre på da. Det er ikke den vi skal høre på. Nei. Jeg vet ikke hvorfor den kom. Ja, hva tror du? Hæ? Hvorfor tror du den kom? Nei, jeg vet ikke faktisk. Du skulle nesten tro at jeg hadde kuen. Jeg vet hvorfor han kom. Hvorfor kom? Det var så jævlig god stemning, ja. Det var så jævlig god stemning. Men altså, Lord Luxury med Batwick, som jeg hørte der, er det det ungdommen kaller en banger nå for det? Eller det? Ja, i hvert fall god stemning og, til 100 da. Ja, til 100. Men du, uansett, vi skal opp videre på neste spalt for dagen. Jo. Og det er Tor Martins ølaffære. Ja da, velkommen til Tor Martins ølaffære. Men bare for å nevne deg, den låta som så vidt ble spilt etter den låta, den låta ja, som jeg stoppet. Vil du vite hva navnet på den er? Jeg tror jeg kan liksom reflektere meg til det, men jeg har lyst til å høre at du sier det. Ja, det var en russelåt, og den heter ja. Kids on Drugs 2019. Uffa meg. Ja. Det sett, vi skal ølspalte, det var det vi skulle nå. Og Tor Martins ølaffære, det er en spalte der jeg, Tor Martin og Bendik for så vidt, drikker øl. Og det er fordi jeg, Tor Martin, alltid har vært, det var sånn denne spalten ble født, jeg, Tor Martin, alltid har vært opptatt av kvantitet på øl i stedet for kvalitet. Nå skal vi bytte over, og jeg skal smake på litt forskjellig øl, Bendik også. Skal vi gi dette her, ja... tall, skala, sette det opp i lister, og så finne ut det som er best på slutten av sesongen. Dagens øl. Hva tror du det er, Benik? Dette er en skikkelig variant. Jeg aner ikke hva... Jeg er bare veldig redd for den dagen du tar med Bayer. Jeg tror dette har ikke vært, faktisk, hvis du ikke liker Bayer. For jeg liker Bayer. Men dette her er bare litt for det navnet Bayer, ikke sant? Ja, det høres kult ut. Vi skal drikke en amerikaner. Oi. Så koster det 69 kroner. En skikkelig amerikaner, og det er... Det er god stemning, da. Det er god stemning. Og det er en Great Divide Yeti Imperial Stout. Oi, jeg har hørt stout. Jeg har hørt om stout, men jeg har aldri hørt hva det er. Nei, men det er en øltype som er Porter Stout, da, som er, var den første ølen som ble masseprodusert. Den første masseproduserte ølstilen. Og inneholder flere av verdens beste øl, sies det. Den sier den gode boka min, den store ølboka. Og så har den en veldig mørk farge, og så kan du forvente å oppleve kaffe, sjokolade og mørk frukt i smaken. Og mørk frukt i smaken, ja. Men her må jeg si, her må jeg få lov til å kommentere en liten ting. Ja. Fordi når jeg hører det her, så tenker jeg med en gang, dette her kommer til å være dritt, ikke sant? Ja, det tenker jeg også. Og så sier du at liksom er mange av de beste ølene liksom er i den, eller det blir sagt da. Og da tenker jeg med en gang sånn der, det er de folka som liker dritt som får lov til å bestemme hva som er best, eller? Ja, jeg tror det er sånn porter, sånn, Guinness, jeg vet ikke om det er en porter. Den er mørk stort. I hvert fall. Den er veldig mørk. Ja. Jeg er spent på hvordan den smaker. Det står i hvert fall en brun boks, så da det føler jo sjokolade med en gang. At det smaker sjokolade. Og av smak så står det på arket mitt her og på Vinmonopolet at den skal være fokusert og kremet, preget av mørkt malt sjokolade og kaffe, innslag av tørket frukt og krydder. Og så skal det være veldig lang smak. Så den krysser opp alle. Ja. Alle boksene den skal krysse av på, tydeligvis. Og den var fra USA? Amerika, så det, det er kjempeflott. Og en stout, var det det som var øltypen? Porter Stout. Porter Stout. Jeg tar åpneren, jeg. Yes. Åpneren, jeg. Oi, den er ikke noe brukt i introen. Ja. Den lyden der. Vil du helle i koppen din? Ja. Om du ser litt på smak? Da skal jeg prøve å få... Ok, jeg tar... Og ja, fordi Yeti, som den heter, det er jo den... asiatiske versjonen av Bigfoot. Ja, det er en Bigfoot. Oi, det var veldig mørk. Nei, og det er en Bigfoot på boksen da. Jeg tror ikke jeg tar så mye, Tor Martin. Nei, ikke gjør det. Jeg kan ta. Jeg pleier å drikke opp ølene også under sendingen. Oi, herregud, den var mørk. Den var brun. Den var helt brun, oi, liksom. Nå lukter jeg. Ja. Du får lukte det også, Tor Martin. Jeg lukter litt sånn sval, fokusert og dyp aroma. Når jeg lukter av mørk malt tørket frukt og sjokolade, kaffe og lakris. Var det det som stod på nettsiden, eller? Nei, det er det lukter i hvert fall. Men nå skal jeg prøve å få sånne inntrykk som man hele tiden blir fortalt på sånn vinkurs og sånt. Det lukter nesten litt svidd. Ja, fortell hva det lukter, Tor Martin. Det lukter svidd kjele. Kjede? Kjele. Faen. Ja, vi har en svidd kjele hjemme. Ja, derfor jeg tenkte på det. Ja. Jeg synes det lukter litt, sånn, litt spylveske, men jeg vet ikke om det er veldig sånn der, nå har jeg sett meg i en nyvasket bil med en sjokolademelk. Nei, jeg vet ikke, men vi burde nesten bare smake det tiden går. Ja. Skål da. Skål.
Ja, for vi er der, ja. Jeg rister, så vond var den. Det var jævlig. Oi, oi, oi. Smakte, altså. Tar du... Jeg tror vi hadde fått det samme resultatet om vi hadde tatt kaffe i brusautomaten. Ja. Forrige sesong, når vi lagde brus av forskjellige, med forskjellige smaker. Det er en god idé, hvorfor med, ikke? Men jeg vet ikke. Hvis man putter, tar SodaStream og putter kaffe som smak i stedet for det andre, ja, så tror jeg at det her du får, det smakte veldig kaffe, veldig sterk kaffe. Ja, og så er det med litt... Bobler. Med bobler, ja. Og så er det litt sånn... Jeg får også litt, siden det er alkohol, og blandet, så smaker det litt... Jeg skal prøve å smake. Jeg tror det er altså veldig mye alkohol i denne her prosent, men det står ikke på så... Oi, det er litt farlig står, ja. Det står bare at according to Surgeon General, women should not drink alcohol beverages during pregnancy because of the risk of birth defects. Står det på den siden. Vet du hva den smaker? Nei. Bittelitt sånn der den der sterke vin. Hva heter det? Sherry, typ. Ja, ja. Noe sånn, det sånn liksom det smaker sterkere alkohol enn det jeg er helt sikker på. Det smaker 40% nesten. Ja, og den var veldig, veldig vond i smaken. Og det er jo ikke det. Nei, det er ikke det. Men vi kan jo hoppe på hvor mye poeng. Det er første gang så langt at jeg kommer til å ta ølen. Jeg pleier å drikke opp ølen under sendinga. Men jeg tror jeg kommer til å kaste den her. Kjæl. Den var ikke noe god. Så vil du begynne å kaste terning? Jeg kan gjøre... Jeg tenkte på det for etterkant av det jeg sa forrige gang. Og det var at jeg sa at dette her kaster litt høy terning, fordi den liksom gir meg en liksom andre smaker og sånn. En ny experience. Men det skal jeg prøve, tror jeg skal prøve å slutte med, fordi det kommer jo nesten alt til å være her. Så jeg vil si, ja, hva om jeg sier en to, tre, to, toer? To eller tre? To, jeg går for to. Jeg går for en, ja. Du går for en, ja. Jeg klarte ikke å ta en munnfull en gang, for jeg... Nei, men jeg la merke til at jeg trodde jeg skulle ha den på en ener, men... Den er for viderekommende. Ja, men så ble jeg liksom å sitte ned og småsippe, det var ikke så gærlig, men det var ikke godt. Nei. Det var bare at jeg ville ha... Det var et eller annet. Drikker du en halva bare for å vise damene på fest at du er en mann? Hvis du er på fotball til pub i England, midt i tjukkeste Nord-England. Ja, samlet skår, vet du hva det ble? Nei. Det ble 1,5. Ja. Og det vil si at den ligger på en siste plass, eller en tredje plass da. Så det er mest sannsynlig den eneste gangen den her kommer til å ligge på en tredje plass. Ja. Den er over den, så ligger Seven Step med 3,5, og på første plass ligger Frynlund Bukkøl med 4. Ja, noen gås. Noen gås. Nå skal vi videre ved, det var ølaffæren for denne uken, og nå skal vi høre Marvin Gaye med Ain't No Mountain High Enough. Ain't No Mountain High Enough med Marvin Gaye der altså, her på Volds Radio og Kammerset. Det er vanskelig å tro på det når man bor i Volda. Ja, for her er det veldig mye høye fjell. Her er det, jeg har ikke vært på toppen av en av dem, og jeg kommer helt sikkert, jeg vet ikke om jeg kommer til å bestige det, jeg må jo nesten gjøre det. Ja, du, det er viktig å bestige, har jeg hørt. Ja, det er det eneste jeg får besteget det siste. No mounting for Tor Martin. No mounting, men du, Bendik, har du noe på hjertet, eller er det jeg som... Jeg tenkte jeg skulle si det, fordi... Ja. Har du noe med mounting å gjøre, så kan vi godt droppe det. Nei, men det har, du har fått med deg det her. Jeg har nevnt det til deg og flere som jeg kjenner i løpet av uka. Fordi før jeg ble ordentlig syk, så rakk jeg å ta meg en mandag på treningssenteret, vet du. Ja da, det gjorde du. Ja, stemmer det. Du var opp tidlig. Jeg var opp tidlig. Jeg sto opp, jeg forsov meg og våkna klokka 9. Ja. Kvart over 9, og så var du rett ut døra og skulle trene. Jeg var, Ja, det var, det er bedre. Jeg gidder bare å trene når jeg våkner før 10. Ja, ja. Fordi med en gang klokka blir 10, så begynner det å komme de der folka som er sånn, nå skal jeg ta meg en full lunsj. Ja. Så, når jeg var der på mandag, så var det bare gamle damer som var og trente. Ikke noe mot de gamle damene. Ja, det var litt, kanskje ikke så gamle. Litt imot de gamle folka, fordi det er sånn, de bruker veldig lang tid, og det er fordi de er gamle og trege, ikke sant? Ja. Og da blir det sånn der, åja, du skal ta 3 set, men det trenger ikke å ta et halvtime at du skal ta 3 set. Nei. Men det er egentlig, fordi jeg satt der da, ved manualene, vet du, der har de sånne benker, ikke sant, så man, jeg satt der og tok noen flies, som det heter. Ja, hvordan kan du beskrive flies? Du legger deg sånn på en vinkel på en benk. Du legger deg fosterstilling ved en benk. Ja, og så tar du og stekker armene ut i den, så du ser det som en T. T. Med vekter i hver hånd. Ja. Og så beveger du det opp. Den er tung, den. Ja, den er ganske tung. Det er sånn senesterk øvelse. Ja. Men
Det jeg skulle si var at plutselig så ser jeg, for det er sånn stort speil, ikke sant? Spiegel? Ja, det er spiegel. Det er spiegel. Det er steinspiegel. Du må på behandling. Du, sånn sier. Det var mye av denne dag, ass. Ja, men, to ganger. Men så ser jeg speilet da. Og der står det en dame og tar sånne step-ups på boks, vet du. Ja, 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 ja. Og så ser jeg en 10 centimeter tilbake henne, så står det en barnevogn. Ja. Jeg så en barnevogn. Var det noen i barnevogna? Det var det. Det var et lite barn i barnevogna. Hva sa du til barnet? Jeg sa ingenting, men det var barn i barnevogna, og så når hun ble ferdig med step-up, så gikk hun videre til å skulle ta sånn lat pull-down. Lat pull-down. Som jeg var ikke så langt unna, så, men hun tok på seg barnevogna, gikk en runde i helst treningssenteret, og så kom hun tilbake. Hun måtte sikkert få roa ned ungen igjen, da, for å våkne. Det er så mye klivning og sånt på treningssenteret. Jeg ble så irritert, ja. Tok du ungen og løp da? Jeg vurderte å liksom ta disse folka med linemen, eller hva det heter for noe, lineback på amerikansk fotball, ja. Putte ungen under armen og bare hoppe ut vinduet, ja. Hoppe ut i fjorden. Ja. Det er mulig. Det er, hvis det er veldig god spenn, så er det mulig. Mm. Men da er spørsmålet mitt, er det greit? Nei, altså, det er sånn som er amming på kafé og sånn greit, type spørsmål. Det er sånn, hva skal hun gjøre hvis hun absolutt på død og liv må stikke og ta den treningsøkta? Da må hun nesten ta omsorgen, da. Ja, men det er faktisk ikke jo, det har jeg. Det er et litt annet, det er litt annet spørsmål når det snakker så mange amming, fordi ungen må ha mat for å ikke dø. Og mora må trene for å ikke bli feit. Ja, men det kan hun liksom... Kunne satt inn ungen i garderoben, da? Kunne hatt barnehage, kunne hatt barnevakt, kunne vente til en dag, for eksempel, noen andre kunne tatt vare på... Kunne vente til ungen var gammel nok til å være alene hjemme? Det går også an. Kunne satt ungen spurt i desken der, på liksom velkomstkomiteen som sitter ved rette døra. Kunne spurt dem, hva kan barneungen min stå her? Ja. Bare hvis den skriker, så bare kom og hender og rop navnet mitt, liksom, eller bare tenk på meg, liksom. Han sover. Han sover. Ungen kommer til. Men, ja, fordi der jeg trener når jeg er hjemme i Hamar, så har de et eget sånt rom, hvor du kan putte unga, så liksom jobber det folk der og tar vare på unga. Ja. Så det her er faktisk ikke en problemstilling jeg har hatt før i livet. Nei. Men nå... Veldig, det var veldig, veldig rart. Og hun var ikke sånn fitness, og unnskyld at jeg sier det, men hun var ikke skikkelig fit. Nei. Så det var ikke sånn at jeg tenker, ok, før hun fikk unger så trente hun mye, og så nå trener hun igjen. Det var liksom sånn der, jeg som har fått unger og så har liksom, nei, nå skal jeg ta opp trening. Nå skal jeg begynne å trene, fordi nå har jeg fått masse hud. Tenker du at den ideelle tiden å ha en unnskyldning for å ikke trene, da? Er sånn, nei, ja, ja. Du har et lite vesen som er avhengig av deg. Det eneste stedet jeg har sett at mødre trener med barna sine, er jo på Instagram. Det er noen fitness-queens som gjør det. Men de gjør det hjemme. De gjør det ofte hjemme. Ja, men så når de gjør det ute, eller de er jo såpass rike at de har private treningsanlegg, ja, ja. Men når de gjør det på treningsanlegg, så har de ikke ungen i en barnestol eller barnevogn. Nei. Så, ja, men du har et problem. Ja, du har et problem, og jeg... faen. Hva gjør du neste gang du kjører? Jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg kommer bare til å sende enda flere bilder. Hva tenker du det, Nick, om neste spalte? Det er, jeg vet ikke hva jeg skal si, men jeg vet heller ikke hva jeg skal høre. Nei, fordi du skal faktisk høre mye før ørene faller av. Hei. Du skal høre mye. Du skal høre, du skal høre, du skal høre mye. Du skal høre, du skal høre, du skal høre mye. Ja, du skal høre mye før ørene faller av. Det er denne spalten her. Og vi kan jo egentlig bare kikke i gang med en liten sak. Kick it! Som, for det er denne spalten handler om. Vi snakker om ting som er, ja. Som er, man... Oi, jeg har nå hørt det, ja, på en måte. Ja. Det er en ny sak her fra BBC, som er fra 7. februar 2019, ganske veldig nylig. Der overskriften er Indian man to sue parents for giving birth to him. Jeg tror jeg har lest noe sånt her før. Ja, det er jo veldig, jeg synes det er veldig rart å ikke komme fra USA. Ja. Fordi det er der man ofte har sånne saker. Sånne folk som saksøker folk for å gjøre ting som ikke er egentlig ulovlig. Ja. Og er du, altså, jeg kan forstå han, fordi han saksøker foreldrene sine fordi de fødte han, ikke sant? Ja, det er litt sånn, that's kind of... Mm, du også, ja. Enten så er han veldig fattig, eller så er han, har
Eller så enten, ja, nei, vet faen. Hvis han er depressiv. Han er veldig utaknemmelig i hvert fall. Ja, hvis han er depressiv og suicidal, da, så er det jo... Ja, hvorfor skal han, saksøke foreldrene sine? Hvis han er, trenger ikke penger da, hvis han uansett skal kanskje... Kanskje? Nei, men, skal, fordi han sagt... Basically, det er sånn der... jeg vil dø. Jeg vil ikke leve. Hvem er det som er så, jeg vil ikke leve. Jeg vil ikke leve. Hvem sin skyld er jeg leve? Det er min foreldre. Jeg er saksøka. Det gikk fra en dialekt i Norge til en rasistisk kinesisk sosiolekt. Men jeg synes det er veldig spesielt. 27 år gammel da. Ja, det er jo, en alder det også. Ja. Og veldig spesial alder, rett før 30 liksom, og begynne å være 13 år. Ja, det er en ting også som jeg kanskje burde nevne, av saker som blir tatt opp her. Jeg prøver så godt vi kan å prøve å finne saker som ikke er fake news. Ja. Den er fra BBC, så jeg er sikker på at den er good, altså. Mm. Jeg har en sak til, jeg. Hvis ikke du vil ta en imellom. Du kan ta en, du. Jeg har en sak som omhandler Norge faktisk. Noreg. For det er noen i utlandet som har funnet ut, jeg finner ut også første gang i dag, at når du publiserer en bok i Norge, så er det noe som heter Art Council. Det er en engelsk side som skriver om det, Art Council. Regjeringen i hvert fall, et eller annet, noe som blir styrt av regjeringen. Som kjøper 1000 kopier og distribuerer bøkene dine til biblioteker. Ja. Ellers så kjøper de 1550 kopier av boka di, hvis det er barnebøker da. Så du tjener liksom, jeg visste ikke det. Du tjener uansett penger hvis du får gitt ut en bok i Norge, på en måte. Ja, tydeligvis da. Ja, det, vet du hva? Hvis det er vel sikkert noen forlagsregler at det må være via et ordentlig forlag, vet du ikke? Ja, fordi nå kan du jo publisere hva som helst på for eksempel Amazon. Men det gir jo litt mening. Med tanke på hvordan kommer alle disse bøkene i biblioteker. Ja. Biblioteker er jo offentlig eiendom, eller drevet, så... Det var egentlig fantastisk. Ja, fantastiske greier. Hva har du på hjertet? Jeg har mer et fenomen. Ja. Jeg er ikke så mye på Reddit, men jeg er litt på Reddit. Ja. Og så da får man sånne subreddits, som heter da, sånne forskjellige communities fra Reddit. Kategorier og ja. På liksom hva heter det? Anbefalt på siden av Reddit. Og da fikk jeg en som heter R-casual child abuse. Altså uformell barnevoldtekt. Ja, ikke voldtekt. Nei, barnemishandling. Barnemishandling. Mm. Altså barnemishandling som, og da gikk jeg litt inn på og tenkte hvorfor i alle dager blir jeg hva har jeg kukkisa mine nå, holdt jeg på å si, for å få dette her opp av siden. Ja. Men også gikk jeg inn, altså det den egentlig har noe dritt på skjermen, faen. Det den egentlig handler om er bare sånn, dette er ting mange, eller det generelle samfunnet, ser på som greit, men det er jo egentlig barnemishandling. Ja, typ hva? Så det øverste er en prest som står og skal velsigne en barn, og så slår han dem i bakhuet, ikke sant? Ja. Sånne ting. Og det er veldig, veldig mye innpå her, som er, altså det er ikke egentlig greit å le av, men jeg lever litt, men det er veldig mye sånn der anti-vaksinasjonsgreier. Jeg hater det folk, ass. Ja, og så er det sånn... Har ungen min har kjempet for livet i snart 3 år og men lever fortsatt og har ingen vaksinasjoner. Der ser du at det trenger ikke å vaksinere, men en vanlig 3-åring som har blitt vaksinert er ikke på sykehus i 3 år. Nei, det var liksom det. Og så har jeg liksom tatt ut to saker da, som jeg synes er greit her, eller poster da, som jeg synes er litt sånn what the fuck? Du skal høre mye, ikke sant? Ja, du skal høre mye. Det er jeg som har skrevet på Facebook, som også er veldig mye her, bare som folk som skriver helt random på Facebook. Ja, det er en håndfull, det er ikke minoritet lenger, det var en minoritet. Og nå, det var folk som alle ventet inn på Facebook, hennes kan lese det her. Jeg skal prøve å oversette så godt jeg kan. Simultan oversette? Ja. Simultan. Hun skriver trigger warning disturbing, som betyr på norsk, ja, det trenger ikke, det kan være på engelsk. Ja. Og så skriver hun, sønnen min har en prolaps i rektummen, altså i rumpa. Så han klarer ikke å holde på noen ting? Og så, han er dårlig med hemmeligheter. Og så står det, jeg prøvde å presse det tilbake inn. Mhm. Brukte noe varm komprimersplaster og noe glidemiddel. Og det føles faktisk ganske, men jeg får det ikke inn fordi det føles ganske resistant, ikke sant? Resistansen er, hun får det ikke inn igjen.
Og så, så ganske lang post som egentlig bare spør sånn: skal jeg gå på legevakta? Kanskje det, vurderer det. Anal til sønnen din har falt ut, og du spør om du skal gå til legen. Bare gå til legen. Bare gå til legen. Jeg har en siste, veldig kjapp, veldig, veldig, veldig kjapp. TV2.no, nyhetene. Brudd for Kardashians. Cleo Kardashian er igjen single etter nok et utroskap fra hennes kjæreste side. Skål for det, nå kommer Lil Wayne med Jimi Hendrix. Vi skal snart gjøre en gang med en av de siste spaltene for dagen. Og det er den spalten dere alle har ventet på. Og det er selvfølgelig: hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Spalten der du spør, og vi svarer. Ingen vet. Ingen vet. Helt ennå, i hvert fall. Helt ennå. Vi har fått en del spørsmål. Ja. Vi kan egentlig bare sparke i gang. Kan jeg starte? Kick it! Frøken Borkervink, mamma Borkervink. Mamma Borkervink. Din mor. Det er min mor. Hilde, hei. Hei, hei. Hun spør: hvor lenge skal Bendik bruke Espalua? Ja. Du har jo en Espa Bolland, du er. Det er en veldig god historie bak den, til du skulle ta den kort. Versjon. Du kommer til å bruke den ganske, eller, helt til den ikke har vært noe mer for deg. Det er helt riktig. Ja, den lua, den fikk du av meg. Ja, jeg vet ikke om jeg fikk den engang. Jo, du fikk den, jeg sa, vær så god. Den kan du få, jeg tror det var til bursdagen din for et år siden. Så hyggelig. Da er den til deg, og... ja, det var egentlig det, den historien. Ja, han lenge, eller begynner han å... jeg har ikke sett den deg bruke den på en stund. Det er en rød og gul lue som står Espa på. Det har ikke passet helt inn i den, på en måte, den klesstilen jeg har gått for i, gått for i vinter i høst. Så, men jeg får se nå da. Ja. Det er god, hvis du for eksempel går i helt svart, så er den veldig god opp, liksom, den breaker veldig opp. Ja, sånn som jeg, altså, jeg er veldig glad i å gå i svart. Men da liker jeg å gå, nå har jeg ikke sånne type sko, men sko som er litt farge på, sånn, som er sånn kontrast til resten av det du har på det. Jeg er også veldig mye med lue, altså. Det er nok bra, så lenge det ikke er den der, de helt grønne kiwi-joggesko. Ja, det er sant. Det er sant. Ja, skal jeg ta en jeg også, kanskje? Ta en, du. Ja, for jeg, vi har fått inn et spørsmål fra Erik_Bjørke her. Ja, hei til deg. Ja, han stiller to spørsmål, jeg kan ta det ene først. Ja, ta det ene først. Han sier: kommer boligbobla til å sprekke? Boligbobla, altså... jeg vet ikke hva det er! Den sprakk jo, den var jo... du husker jappetiden på 80-tallet? Ja, det er jo noen ting. Og folk begynte å investere i boliger og hus og sånn. Jeg tror det er det han snakket om i hvert fall. Og så plutselig gikk økonomien i Norge litt til helvete utover 80-tallet. Tror jeg det var. Mm. Og så sprakk da boligbobla. Ja. Og folk måtte selge boligene sine, og det var ikke så lønnsomt lenger å investere i boligmarkedet. Tror du det er den han snakker om? Om det kommer til å bryte, det er et godt spørsmål. Om det kommer til å bryte, det skal vi se litt nærmere på nå, ja, fordi, i denne analysen. Ja, for nå, jeg googlet boligbobla, og det fikk opp da, var masse overskrifter. Ja, ja, vi har med oss Dag Otto Laursen her i dag, faktisk. Ja. Jeg er finansekspert, og nå ble jeg plutselig litt lenger ut på Vestlandet her, så nå... Erik Torslett. Ja, faen. Gikk fra Grimstad til Stavanger jævlig fort. Men jeg søkte på googlet boligboble. Ja. Hva er inne på da? Ja, og det eneste jeg får, det er masse overskrifter fra forskjellige nettaviser, hvor det bare er sånn der: boligboble eller ikke, frykter du boligboble, når kommer den neste bolig, og så er det sånn der. Så basically så vil det, og mye av de sakene er fra i vår og høst 2018, så jeg regner med at liksom da vet jeg ikke om den boligboble er noe eller ikke. Er det en boligboble nå? Ja, det finnes jo, hvis den ikke har sprukket da. Nei, jeg regner med at fordi det eneste jeg leser om boligbobler, sånn generelt i aviser og sånn, er bare sånn der, enten at nå kommer det en boligboble, eller nå kommer boligboblet til å sprekke. Så da vet jeg ikke, er vi den nå? Er vi en boble? Ja, hvis det står at det kommer til å sprekke, så er vi bobla. Ja, men jeg leser liksom om hverandre. Så er det veldig mange små bobler som sprekker hele tiden? Eller? Ja, kanskje. Nei, jeg tror det er en stor boble. Kunne du noen gang tenkt deg å investere i bolig, eller liksom kjøpe hus og leilighet? Ja, jeg hørte det er populært i Oslo å gjøre det. Jeg hater å betale månedsleie. Jeg liker veldig lite sånne abonnementtjenester også, som betaler hver måned. Ja. Hater det. Hvorfor det? Nei, veldig kort. Nei, bare fordi det er en usikkerhet i...
spesielt når det blir mange, ja. Så jeg er usikker. Og så husker jeg ikke datoen på alle, ikke sant? Alle har forskjellige datoer. Det er veldig få av de som er som første og 30, ikke sant? Ja, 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 det er sant. Så plutselig så skal jeg kjøpe meg middag, så har jeg ikke penger til det, fordi fuckings Adobe Premiere skulle ha pengene mine den 14. Ja, har du mye sånn due dates på regninger på 14. og 15. For vi har, jeg vet, vi har det også det på husleia vår her i Volda. Ja, det er egentlig bare den som har en slags tidsfrist. Alle de andre bare tar penger det er sant. Fra kontoen min. Ja. Boligbobla, den spreker snart, så det er bare å passe deg. Få solgt før du må tvangselle, eller hvordan det funker. Du må inn til behandling! Ja, jeg kan ta den andre fra Erik Bjørke. Ja. Ja. Hvem han sjekker i kammerset? Det er da... I dag er det deg. Er det meg i dag? Ja, fy faen, jeg er tjukk som faen. Det er jo, hyggelig, takk. Jeg gikk ut i gangen der for å skulle vaske kaffekoppen min, som jeg skulle ha ølen opp i sted. Følte meg så jævlig ekkel når jeg gikk blant andre mennesker der. Jeg følte meg skikkelig ekkel i går, fordi jeg våkna akkurat for sent. Jeg forstår meg ikke, men jeg våkna akkurat for sent til å dusje, for jeg skulle i forelesning i går. Det er det verste, altså. Og da døyte jeg bare, ja, jeg dusja i går kveld før jeg la meg, liksom, eller noe sånt, etter jeg hadde vært og trent i går, på mandagen også. Så da tenkte jeg bare, jeg tar noe voks i håret og sånn. Så stikk jeg på skolen, og så gikk jeg joggebukse til deg, og det hjalp ikke akkurat med på selvtillit, for den joggebuksa hadde jeg brukt litt sånn. Det var kanskje noen flekker jeg hadde sett på den, ikke sant? Ja. Så følte jeg meg helt rass, og så endte jeg på at jeg måtte bare dusje i går kveld, for jeg klarte ikke å gå rundt med fett hår og... Jeg har liksom det samme problemet nesten hver gang jeg velger å dusje på kvelden. Ja. For det er sånn der, jeg dusjer på kvelden, våkner opp, er ganske fresh, ikke sant? Hva liker du best, dusje på kvelden eller i morgen? Morgen. Ja. Det... Kjær! Vi må ikke på behandling! Det er en liten brannbil, alle har sett en liten brannbil før. Det er søtt. Hadde lys og blålys, sånn, noe som brenner. Men... Så liten du der! Men i så fall, når jeg dusjer om kvelden, så er sånn der, våkner opp klokka 9, wow, shit, kult, og så kommer det til 11:30, og så bare sånn, ok, nå er jeg svett igjen. Ja, også blir det fort svett. Ja, men det skjer ikke hvis jeg dusjer om morgenen, men det er fordi når jeg dusjer om kvelden, så ligger jeg faktisk om natta. Ja. Og det kan hende jeg svetter om natta, det kan hende jeg bare svetter litt, kan hende jeg liksom, men jeg blir jo ekkel. I forsvaret så var det en helt jævlig periode i forhold til sånn dusjing og sånn, så du gjorde det ikke om morgenen, for vi var oppe klokka 6. Ja, ikke sant, du har ikke tid. Også, eller ork, i hvert fall. Ja, men også etter du hadde da, hvis du hadde dusjet da, så skulle du liksom spise veldig, da kortet du ned på den tiden, og så når du kom tilbake fra matsalen, så måtte du vaske. Og det var noen som vasket dusjen også, ikke sant, du kunne ikke dusje, for du skulle til inspeksjon. Og da, og så gikk du jo masse og holdt på masse, så ble det dritsvært dritfort, og så, det var aldri fett hår da, for du hadde ikke hår, men... Men dusjte dere i det hele tatt? Gadder å dusje? Ja, da vi dusja. Jeg husker ikke, når du nevner det, så husker jeg ikke når på døgnet vi pleide å dusje. Ja, det gidder jeg. Pleide å ha en sånn der sammenkomst på, vi hadde felles dusj, og alle gutta stakk ned på fredagen. Ja. Kosefredag, kalt vi det. Deilig. Deilig. Du kan ta da, hvem er den kjekke, kanskje? Hva var det spørsmålet var? Ja, det var deg da i dag. Meg i dag, ellers så er det jo deg. Det fordi du har, som kanskje du som hører på vet, du har jo fast følge, om det er lov å si. Ja, kjæreste. Og det vil du da, følte meg ikke til vold da. Nei. Da vil jeg kategorisere det som du er kjekkest som ellers, fordi du har faktisk klart å... Ja, samtidig så faller man litt fra hverandre når man får seg fast følge. Ja, men jeg synes ikke du har det. Jeg synes det er fint og fint. Nei, jeg bare falt lenger fremover på forsiden si. Ja. Ta et spørsmål til, du. Ja, jeg har lyst til å ta den her. I Bjarland, som jeg regner med Ivar Bjarland. Ja, hei Ivar. Hvor går du med deg? Ring meg tilbake. Ja. Han spør, hva har du i kammerset? Og det er egentlig bare som vi får opp den nynorske kvota. Ja, men, og det, nå minnet han på nå, siden han sa, hva har du på kammerset? Så så jeg meg litt rundt. Og så så jeg en bok som lå her nede, som egentlig skulle ta i ølspalten. Ja. Og det var Ukas Bryggeri. Ja. For dere som har savnet den, så er det Nils Oskar Bryggeri i Sverige. Hvor er den til? Grunnlagt i 1996. Ja. Supert, det var det. Så hyggelig. Da fikk vi sagt det også. Men hva har vi på kammerset? Vi har akkurat, før så hadde vi veldig mye spekematt. Er ikke det stabbure? Nei, men på kammerset vårt også. Ja, ok. Og så hadde vi masse kaffefiltre. Men nå har vi byttet ut med litt mer elektronikk, som PC-skjermer, lys og pant, for eksempel. Ja. Og ja. Og ellers god stemning. Så har vi har faktisk et kammers rett utenfor der vi bor. Sånn. Ja, der ligger det masse sånn treningsballer og sånn. Sånn svære og sånn globus. Yogaball. Og globus. Ja. Vurdert av stjerne globuser. Ja. Hysj. Men du, vi har kjapt spørsmål til. Vi har 30 sekunder på oss. Ja.
Har vi noen verste film å se mens man er fyllesjuk, spør Knekkekneip Johannes Hauge. Hei til deg. Verste film? Alt som er ekle. Alle ekle filmer. Så. Så, ja, så er vårt felles svar. Ja. Og nå går, hopper vi videre til Beatles, og låta heter And You Can... And Your Bird Can Sing. Det var Beatles det med And Your Bird Can Sing. Har du noen syngende fugler? Jeg har ingen syngende fugler, men jeg har... masse syngende hybelkaniner. Ja, det er altså masse av den senga mi. Ja. Vil du, vi skal avslutte nå. Dette var tusen takk for at du hørte på Kammerset her på Volda Studentradio. Bendik, vil du ta runden? Jeg kan ta runden, og runden går rundt, og den sier at vi er alle steder hvor, hvis du vil høre, du hørte, hvis du hørte live, hyggelig. Veldig hyggelig. Hvis du hoppet inn akkurat nå. Ja, og hvis du tenker, shit ass, hvor kan jeg høre mer av det her? Jo, du kan høre alle steder av podcast på iTunes, og på SoundCloud, og på Spotify, og på Mixcloud, og på YouTube. Der kan du høre alle podcastene våre. Men hvis du også vil sjekke litt andre ting vi gjør, så er vi på Instagram, og så er vi på Facebook og Twitter. Så også på YouTube, der legger vi av og til litt andre ting også. Så det var vel egentlig det, var det ikke det? Og send oss en mail da. Hvis du vil sende oss mail, så er det på kammerset@gmail.com. Men hvis du trenger bare én kammerset i livet ditt, vil jeg anbefale Facebook. Der er en liten hub med alt som alle tingene vi gjør. Alt som skjer. Og hvis du synes vi er litt morsomme, så legger vi av og til ut morsomme ting på Instagram. Ja, så det er bare kjempehyggelig. Tusen takk for at du hørte på. Det har vært en ære. Nå skal vi prøve oss på siste låta. Ja. Vi hadde noen tekniske problemer med det her forrige gang. Ja, jeg klippet ut i podcasten da. Du gjorde det, så du som hører dette her på podcast aner ikke hva vi prater om, men siste låta vi skal spille er Eminem til deg, Collapse. Og så får du bare bli på kanalen, komme masse snacks utover kvelden. Nå gleder jeg meg til å se om det funker. Jeg kjenner jeg litt nervøs. Trommel. Vi prøver oss på til deg, Collapse av Eminem. Ja. He's a rapper. Nei, det fungerer ikke. Funker det ikke? Men la meg. Det er jo jeg tenker. Nei, fungerer ikke. Så, det fungerer ikke. Nei, det fungerer ikke. Så vi må spille en annen låt. Ja. Det blir Wild Cherry med Play That Funky Music. Yeah. Wow.